Å komme tilbake for meg nå vil være min tøffeste oppgave noensinne. Jeg håper jo at ulykken på sikt skal gjøre at jeg kommer tilbake sterkere enn jeg har vært noen gang. Det er i hvert fall det store målet mitt og noe som jeg jobber for hver eneste dag. Det var helt fantastisk å få bare være med han igjen og se han og være inntil han og bare, ja. Det er jo et helt spesielt møte. Det er jo tårer og det er mye følelser og det var nok veldig rart for Svein å se meg sånn. Jeg husker at han var litt sånn, jeg så at han ikke helt skjønte hva som hadde skjedd da. Og så var jeg veldig glad for at vi kunne være på Os og få så god hjelp der. Ja, han var pasient. Han var veldig pasient. Han var langt nede både fysisk og psykisk. Og med alle de både gips og bandasje og nakkekrage og forsiktighetsregler. Han kunne jo for eksempel ikke ha lille Svein på fanget på grunn av at små unger kan være litt sånn vill og sparke litt, og det vil ikke leverskaden hans tåle. Og det så vi jo var fryktelig sårt både for Svein, som ikke skjønte hvorfor ikke pappa tok meg opp i fanget, og for Sverre selv, som så jo på han hvor sårt det var for han. Jeg synes det var godt å kunne bidra og hjelpe til, og jeg kunne jo, ingen hjalp jo Sverre masse, så jeg kunne jo ta meg av Svein da, men samtidig også at de var her, og jeg kunne nå være litt mor og litt god mat, for han var jo skikkelig rehabiliteringspasient, og han skulle jo bli frisk før de hele tatt å snakke om å begynne å trene igjen. Så sa jeg skal aldri gjøre det igjen. Jeg skal aldri gå på skøyter igjen, og jeg skal aldri sykle igjen. Det er ikke verdt det. Første samtale der var det snakker vi aldri om skøyter, i hvert fall. Men jeg sa jo at jeg håpte at han skulle komme tilbake da, men det var alt for tidlig å si noe om. Jeg sa jo det til han at det er helt greit. Hvis du ikke vil det, så trenger ikke du å gjøre det igjen, men du trenger ikke bestemme deg for det akkurat nå. Men det er helt i orden å ikke gå på skøyter igjen. Når jeg fikk kommet meg litt videre fra ulykken, og at hodet kom litt mer på rett plass igjen, så jeg jo litt mer fremover mot det å trene igjen da. Så skjønte jeg jo etter hvert at han hadde ambisjoner om å komme tilbake. Selv om legen og ansvarlig sykepleier på Ullevål hadde sagt til han at det var ikke sikkert han ville klare å komme tilbake, i hvert fall ikke den første sesongen, så hadde nok han en tro og en vilje til at han skulle det, og jeg må si at jeg hadde også det. Jeg var ganske tidlig ute med å si til han at jeg tror ikke du skal ta for gitt at du får komme til det OL-et, og at det er slett ikke sikkert at du noen gang kommer tilbake igjen i den formen du har vært i, men jeg skal ikke utelukke det. Han sa ja, jeg har motivasjon nok for å fortsette og gi alt igjen. Begynte å gå liksom et par minutter bare i nabolaget og bevege oss litt, og da tror jeg han var en tur nede på instituttet til faren også, og syklet litt på sånn ergometer og sykkel. Og da tror jeg han følte at endelig var det i gang, og han kan begynne å se fremover, og så fikk han en sånn setback med det såret, og med infeksjonen. Var det noe jeg måtte unngå på det tidspunktet, så var det infeksjon i såret, for det kan være veldig skummelt, og jeg hadde nok med andre skader. Det var veldig mye sånn puss i det, og det luktet ikke bra.
Det ble egentlig tidlig klart at jeg måtte gjøre en hudtransplantasjon. Og da var det 2 uker helt i ro på sofaen, uten å bevege seg noe særlig, annet enn å gå i huset. Da hadde han et par dager da han var ikke så... Ja, da var det liksom ingenting som alt var dritt. I slutten av juni var jeg endelig ferdig med antibiotikakur og ja, alt som hadde med det såret å gjøre. Og da kunne jeg ha min første, opptreningsøkt med Lars Arne. Mottoet at det i motbakke det går oppover, ikke det? Var det rundt 18. juni, det kan ha vært, at vi avtalte at vi skulle teste ut litt hva mulig å gjøre med de rammene han da befant seg i. Og det var jo med armer som ikke var brukende, nakkekrage, han hadde et sår som han måtte forholde seg. Så det var en del ting som vi måtte ta hensyn til. Men egentlig så var det litt sånn spenning når jeg så han. Ok, hva skal vi finne på her? Så vi begynte på en måte med en ganske blank tavle. Og Sverige heldigvis er enkel å prate med, så vi fant jo ut at ja, kanskje det kan brukes. Og så satte vi i gang en prosess, så det ble ganske innholdsrik første økt faktisk, på tross av at det var mange begrensninger, og på grunn av at Sverre egentlig var veldig positivt innstilt til å prøve nye ting og komme i gang. Vi begynte vel egentlig med en slags plankevariant hvor han står litt foroverlent og lener seg mot en stor ball. Og så fant han ut veldig fort at nei, dette var ingen problem. Ingen svimmelhet eller vondt i nakke eller noen plass. Så hadde vi på en måte check, da vi i gang med den. Og det involverte litt stabilisering i skuldre og litt i hele kroppen. Vi fant fort ut at han kunne stå på ett og ett bein og jobbe med balanse. Vi fant jo fort ut at han kunne gjøre avlastet knebøy, altså med mindre vekt enn egen kroppsvekt. Så vi bare testet ut, uten at det var en sånn supernøye plan, men litt sånne generelle bevegelsesmønstre. Hoften skal fortsatt være den som initierer bøy og strekk. Så skal du se om du kan gjøre det med føttene 5 cm lenger inn. Utviklingen går litt sånn i trinn, men for han så blir det en ganske sånn lineær, jevn og fin utvikling fra kanskje litt brattere i starten før det flatet ut, men så det var mye som skjedde. Filme deg, snakker vi historisk øyeblikk, eller? Historisk. Hvordan føles det, Sverre? 6 uker. Ja, det føles deilig. Jeg slipper å klø når jeg har barbert meg. Ja. Du har fortsatt nakke, ser jeg. Det har blitt litt mindre sikkert, men det er deilig. Det er bra. Ting skjedde fort. Det var ikke mange øktene før han var på Stormølla, så det ble mer og mer normalisering av trening utover sensommer, høst. Og ja, veldig fin og jevn utvikling, vil jeg egentlig si at det var. Nesten ikke til å tro. Jeg følte at dette her har jeg alt å vinne. Og jo mer utover sommeren og høsten, jo mer på en måte motivasjon og gnist fikk jeg til å komme tilbake. Første turen min på sykkelen var jo på sommerisen i august, så det var 3 måneder etterpå da. Og da var jo hjertet banket og slo mange ganger, og pulsen var veldig høy. Det var selvfølgelig veldig spesielt. Helt ubeskrivelig egentlig, at han var så frisk som han var allerede da, 3 måneder etter ulykka. Det var helt sjukt, han var oppegående, og du så nesten ikke at han bar preg til at han var veldig dårlig, noe skavanker her og der, men det var jo forventet. Så det var jo en ekstrem lettelse. Det å se Sverre sette seg på sykkel den dagen, det ga da liksom en god følelse. På sommerisen så var det litt uvant å skje igjen, men samtidig veldig godt. Det var rart. Jeg har aldri gått på skøyter og nesten fått muskelkramper før, så jeg gikk jo bak der i gruppen og ja, men jeg fikk trent veldig bra og bygget meg litt opp igjen, samtidig som jeg måtte være forsiktig med kroppen. Målet hans var jo å kunne gå på is kanskje andre uken av sommerisen, men han fikk jo vært med hele.
Så det gikk jo mye fortere enn jeg hadde trodd. Etter de 2 ukene der, da hadde vi hatt 4 uker med sånn prøve ut om han kunne trene igjen. Og da så vi at han reagerte bra på alt, og da har jeg skrudd opp trening med en gang, og har vi trent hardere enn de 4 år med meg, eller 3 år, 3,5 år, før det. Han kom dit litt sånn bleik og tuss, og så liksom etter en par dager så liksom kom liksom gnisten mer og mer tilbake, og når vi begynte å ses oftere utover høsten og sånn, så følte jeg på en måte, da så ikke jeg noe forskjell på han igjen. Det er aldri gunstig å miste 3 måneder med trening, men motivasjonen og viljen til å ta fatt på egentlig en nesten umulig oppgave har gjort meg veldig motivert og sugen på å motbevise både meg selv og andre om å klare målet mitt om OL i februar. Og de andre gikk verdenscuputtak i slutten av oktober eller november, så gikk jeg en 3000 på 3.46, tror jeg det var. Som var egentlig en overraskende grei tid. Det var en gjeng i Olympiatoppen som ble koblet på, sånn som vi ofte blir i de forskjellige særforbundene med opptrening av skader. Jeg hadde et veldig, veldig bra opphold på Gran Canaria. 2 uker med masse trening, og der jeg liksom fikk forlenget den perioden, for det generelle grunnfysikken min var jo fortsatt svak. Og jeg snakket med Sondre da de var på samling, og jeg hadde selv i hodet, og jeg så i trening at det gikk utrolig bra. Så jeg sa, tror du at vi kan gå verdenscupen i Stavanger? Det var så mye tidligere enn vi hadde planlagt i forkant. Og da var jeg jo litt sånn, wow, det føltes jo veldig tidlig ut. Jeg følte fortsatt at kroppen hans var ganske sånn skjør. Og jeg vet at når han går inn i en konkurranse, uansett om vi sier at han kan ta det rolig, eller, altså, så går han all in uansett. Bare det å fullføre en 10 000 var en stor bragd for meg, en stor seier for meg. Så da skjønte jeg at dette her går rette veien, men hvor bra det kunne bli var jo vanskelig å si det. Jeg følte aldri jeg konkurrerte mot Sverre, egentlig. Det har jeg egentlig aldri gjort. Sverre har vært en jeg har konkurrert med fremfor mot, og det har ikke vært en grunn for at vi skal være store konkurrenter, selv om vi har vært på samme nivå de 2 siste sesongene. Men det var veldig rart når han skulle da inn på det lagtempolaget i Calgary. Jeg hadde ikke helt sett for meg at Sverre skulle være en som skulle gå lagtempo, sant? For han var ikke i form til det. Men så viste det seg jo at han var i form til det. Var det Sverre Lunde Pedersen vi så som 3. mann her? Jeg tror det. Jeg fikk jo sjansen på lagtempoen i Calgary, nei, i Salt Lake City, på grunn av at Christian faktisk var skadet. Så litt tilfeldig var det jo egentlig at jeg fikk sjansen allerede der, men det gikk jo kjempebra. Se Sverre bakerst, han dytter jo som bare det her. Norge inn til 3.36.23. Han gikk jo den lagtempoen der som de gikk en veldig god tid på. Da husker jeg at jeg sendte melding til Bjarne. Jeg tror jeg kanskje sendte Sverre også, at her er det muligheter for å ta gull i Beijing. Og da hadde jeg veldig stor tro på det. Jeg trodde jo personlig det OL-toget var kjørt. Men igjen, jeg skjønte at det var kjipt for Sverre, for det betyr så utrolig mye mer. Altså, det betyr alt for ham, men det betyr alt og mye mer for oss, familien, at han er i livet, og i hele tatt kan konkurrere om en OL-plass enn den OL-plassen. Så da ble jeg utrolig glad når jeg leste at han var blitt tatt ut. Den lagtempoen dagen før 5000 i EM var sesongbeste, i form av hvor sterk jeg følte meg da. Går inn til 3.38.92. Det er ny banerekord. At Sverre skulle ha
i det hele tatt være på isen igjen, var jo helt utrolig. Og det også, at han skulle være så close med å kneppe plassen om EM og OL og slik fra meg, det hadde jeg liksom aldri trodd. Han skal til OL, men han skal ikke gå 5000-meteren. Det kommer til å bli Hallgeir Engebråten. Hvordan var det å sitte på sykkelen der og se konkurrentene komme etter seg? Nei, det var nervepinne, men jeg må si det. Jeg sleit mest da Sverre gikk. Han åpnet sterkt, og jeg visste han var en løper som gikk jevnt, så jeg var litt skeptisk. Men så var jeg en heldig dag, og det er veldig moro. Jeg var jo skuffet etter 5000-meteren, men det var såpass langt opp til Hallgeir at jeg innså jo det at det er bare sånn det er akkurat nå. Jeg innså jo at nivået var for et høyt, eller for langt opp til. Men at lagtempoet gikk da. Det var liksom nesten et eventyr det at for et halvt år siden så var han i grøfta der, og nå står han her på beina og liksom skal gå om for livet for oss å prøve å slå meg for å ta den OL-plassen, og det var ekstremt stort å stå og se på Sverre da. Den reisen han har vært gjennom, jeg har likt å sette mange hareprøver, men jeg tror det er fælt få som hadde kommet seg gjennom den turen. Og nå ser de streken, og de ser at det snart er over, og de jubler for et OL-gull! Norge forsvarer gullet fra forrige OL, og for en jubel det er her inne nå! For en jubel! Det er ganske sprøtt, det er det. Det er litt rart egentlig. Jeg tror ikke det helt gikk opp for meg, i hvert fall ikke den dagen der, at vi vant. Så nei, det var helt vanvittig. Alle tre var på sykkelturen, var der når det skjedde, og 9 måneder senere så sto hun på toppen av mest prestisjetunge pallen som finnes. Så jeg tror det tok litt tid før vi egentlig innså hva som hadde skjedd. For etterpå, når egentlig folk begynte å snakke om det, vi forstod hvor sykt det faktisk var. For det skulle ikke være mulig. Det er nesten ingen ord for. Jeg tror det er ingen som trenger å tvile på mentale staten hans. Det er jo helt utrolig. En utrolig idrettsutøver og person. Nei, det sier jo egentlig hvor sterk han er, og dedikert, og hvor heldig han er, som har så mange fine folk rundt seg. For jeg tror det er uten tvil at hadde han vært alene i det, så er det ikke sikkert at det hadde vært mulig i det hele tatt. Men jeg tror og vet at han har fått ekstremt god hjelp fra familien, og det har nok gjort reisen lettere for han. Og det tror jeg var veldig viktig, for det var en ganske tøff reise. Men han er uten tvil en supersterk person. 9 måneder etter at du nesten mister livet, så vinner du OL-gull. Ja, det er jo smått utrolig. Og en ting er jo 9 måneder, men altså 3 av de er jo så å si som en pasient. Så nei, den reisen har vært utrolig. Og ja, alt er mulig, det er det.